back to the basic. Ting fra scratch. Homemade, do it yourself. Jeg har jo altså da holdt på i 30 år, og jeg har gjort uhyre mye klær. Kåpe, puffekjole, partykjole og tikkstoffer kommer jo også veldig på mote. Vi har jo egentlig drodlet litt rundt at det hadde vært morsomt at jeg gjorde noe på søm. Nå tror jeg tiden er moden for det. Strikk er blitt mote og fashion. Nå vil folk begynne å si, unge jenter vil begynne å si. Vi vil gjerne være litt individuelle. Så har vi på en måte druknet i disse store Cubus og Kappahl og kjedene. La deg inspirere og gjør din egen individuelle tolkning. Sømboken er lagt opp etter et grunnmønsterprinsipp. 5 forskjellige kapitler, hver i sin stil. Oppe så henger jo da hele det papiret, det målet som vi kan trykke. Og så kjøper man da på Stoff og Stil eller Burda sånne gjennomsiktige ark. Så legger man stoffet oppå, og så tegner man av det mønstret man ønsker å ha, selvfølgelig. Så til sammen er det 30 antrekk, som er da med masse kreative løsninger rundt disse grunnmønstrene. Denne boken her er ment for å være for folk som har lyst til å lage klær, og som kanskje ikke kan så veldig mye. Dette med å sy, pleier jeg å si, er egentlig veldig mye å tørre å eksperimentere, og hoppe i det, og tørre å ta sjanser. Flott! Ja, men da bare syr vi den ferdig da. Ja.